før og snakket om at alt så mye bedre I USA, og nå han tilbake. Velkommen, Jørgen Brekke. Tusen takk. Hyggelig å være her. Kan jeg gjette på at du også I dag vil snakke om at alt mye bedre I USA enn I Norge? Det correct mindo, som de sier nede I Cancun. Yeah, correct, spring break! Bring some body shots over here! Ok, jeg skjønner. Men hva det som du vil konsentrere deg med I dag? Du har jo tidligere snakket om utdannelse, jobbmarkedet, og nå I dag det... Sports. Sport? Ja, men sport vel den eneste tingen I hele verden som likt overalt, det ikke? om du spiller fotball I Norge. Og du kommer på øverst nivå. Ja. Hvor havner du da? I tippeligaen. Ja. Det ikke veldig kult det. Det litt stilere å si at du spiller I National Football League, NFL. Ja, okay. Eastern Conference. Ja, nå vel ikke NFL og tippeligaen akkurat det samme, eller? Nei, men altså, la oss si du kommer inn på et lag da, I tippeligaen. Ja. Hei, jeg heter Ivar, jeg spiller Ving I Odd. Ja. Det ikke veldig, veldig kult. Nei. Nei, men hva ville man sagt som var I USA? Hey, you play football? Yeah, I'm a wide receiver at New York Giants, Denver Broncos, Tampa Bay Buccaneers, or the Saints. Yeah, New Orleans Saints, we won Super Bowl 44. What's up? Yeah, that meant so much for the city, you know, after Hurricane Katrina and all. Okay. We've been through a lot. 1 minute silence. 1 minute silence, det har vi ikke tid til, Jørgen. Vi har ikke tid til det, nei. Hey, Greg, pass me the ball, I'm open. Yeah, oh, yeah, touchdown. Yeah, that's a touchdown, baby. Okay. Yeah, that's how we celebrate. Okay, jeg ser at det kul feiring I USA, men hvor kom den ballen fra? For Craig. Craig? Craig's here. Du har snakket mye om Craig før, men så han fin. Oh, Craig finnes. Hey, Craig, Craig, come on over. The host okay. Want to talk to you. Hey, yeah. I love you, man. I love you, man. You're fucking awesome. Yeah, he's the best quarterback ever, dude. Oh, yeah, awesome. He's here. Can you believe it? Kan du tro det? Jeg ser at elsker vi andre. Men du altså Craig. Craig. Craig, ja. Craig. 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 Hvordan kjenner du Jørgen egentlig? What? Han. Hvordan kjenner du Jørgen? What? Craig amerikansk. Han snakker amerikansk. Han skjønner ikke norsk. Okay. Det ikke sånn at det kommer norske par inn I kirken og sier «Her, barnet vårt, Mr. Prest, har du lyst til å døpe det? Han skal hette Craig!» Nei, det ikke mange som gjør det, Elsa. Så okay. Det litt rart at det spør om det. Okay. Craig, how do you know Jørgen? Roommates! Oh, yeah! Party on! Roommates! Thank you! Yeah. Party at the Delta Park fraternity! Yeah! Oh, yeah. Let's go! Make it run! Okay. Oh, jelly shots with apple and lime! Oh, yeah. Okay. Alt så mye kulere I USA. Takk for oss.